skal vi inn og så besøke matverket. Det ligger rett her med helsehuset, der du kommer ned fra viadukten. Grønnsaksboden ser vi der henne, og Mix som er her på hjørnet. Så ligger det jo i andre etasje over Kiwi. Rett på siden Vinmonopolet. Der er det sikkert også litt folk som er kjent. Så da tar vi turen inn og ser om vi kan få snakke litt med de som jobber der. Så sniker vi oss forbi køen her. Ja. Alle får lov til å komme inn. Nå er vi inne på matverket. Og her er det veldig mye lokale varer. Utrolig mye forskjellig. Oljer, krydder, jeg ser, hvis du viser litt. Det er pasta, det er chips. Masse forskjellige krydder over oss der, og oljer. Krutonger ser jeg. Så skal vi få lov til å snakke med en av de kjente. Hva skal du få den? Hei! Hei, hvem er du? Jeg er Gitte. Ja. Tobiasen. Og du jobber her? Ja. Spennende. Vi skal få høre litt om hva som er sommerfavoritten her nå. Hva kjøper folk mye av? Jeg vil si de kjøper vel mest mozzarellaosten, som er lokal her fra Høvåg. Stilig. Og en del rosalita, det er en sånn ost som du kan varme i ovnen, så den blir helt sånn rennende sinne. Ja, kanskje vi kan se på de? Ja. Da skal jeg gå bort her, tror jeg. Snikker oss rundt her. Så her har vi mozzarellaen i den boksen, og i den brune krukka så er det den rosalitaen. Men det går jo veldig mye av disse franske. Vi har jo mye fransk, italiensk og spansk. Hvordan er det med turisterne sånn? Er det mye folk som er innom, eller? Ja, det er faktisk veldig gøy med turisterne i sommer, fordi at de synes dette er så gøy, og de er kjempeflinke til å handle lokale oster. Vi har jo lokal sjokolade fra Arendal, fra Heimdal, og det synes de bare er kjempegøy når vi har lokale varer, så det er jo gøy de bruker det. Ja, det er veldig bra å støtte opp om det lokale. Men dere har veldig mye forskjellig her inne. Kanskje du kan vise oss en liten runde hva dere tilbyr her? Ja, vi har jo en del pasta, som er veldig, altså de sier jo sånn sitronpasta, det er jo kjempegodt hvis du skal ha litt laks eller noe. Ja. I stedet for masse sitronsaus så har du pastaen. Eller så har vi jo denne spennende sær blekksprut. Den er jo veldig fin å ha sammen med et laksestykke, den er jo. Du får det sorte og det røde sammen. Så det er veldig populært. Og så har vi en del gode oljer. Dette er vel noe av den som er mest populær. Ja, hvorfor er den så populær? Han kan brukes til alt. Han er god til salater, han er god til mat. Og, ja. Og så har vi jo litt basilikum. Balsamico, mener jeg. Og dette er jo favorittselleren. Det er tynnbrød, som du kan bare spise i stedet for chips til kos. Ah, så har vi jo polerett. Er det en sunnere versjon, eller? Nei, det tror jeg ikke, men det er litt salt. Ja. Og vi har jo polet rett innforbi, så det er jo veldig mange som kjøper en god flaske vin og kjøper denne. Ja. Gjerne kombinert med en ost. Og så har vi jo her borte, så har vi jo marmelader som er lavt lokalt i Randesund. Ja. Og de er jo veldig gode å ha på den kjeksa eller med oster. Og det er disse? Det er de. De, ja. Det er en familie i Randesund som har gjort om kjelleren og laver marmelader. Har så fabrikk stilig. Der nede. Og så mange forskjellige smaker. Ja. Men her er det også litt kjøtt. Det er litt kjøtt, ja. Og så har vi jo litt igjen av pinnekjøtt fra Høvåg. Det er jo lokalt. Så det meste som er her er lokalt? Ikke alt da. Vi skulle ønske at det var flere som drev med noe lokalt, for vi synes jo det er veldig gøy man kan få det til. Men en må jo innom Spania og Italia, det er for å få gode skinker. Og stemmer. Har du noen sommerfavoritter som du vil anbefale? Jeg har jo lakrissene. Ja, de har jeg hørt er veldig gode. De er mine favoritter.
Det var liksom mitt mål når de skulle åpne her, så sa jeg jeg må ha lakris fra Bullov. Ja, her ser vi at dere har mye Dette er jo snacks. Den sjokoladen jeg pratet om fra Heimdal. Og den var fra Arendal? Ja. Ja. Her har det litt forskjellig. Så det er ikke bare ost og forskjellige kjøtt og skinke. Her er det mye snacks også. Ja, og te. Litt eksklusive godsaker, kan man kalle det. Ja, og så har vi jo veldig god kaffe fra Håkon Carlos i Kristiansand, som har eget merke. Ja, så stilig. Så det kan du jo få i bønner eller i kverner for de som vil ha det. Ja, kjempestilig. Så har vi jo denne skjæremaskinen. Dette er jo da Kristoffer Kokken på Fiskebrygga sin favoritt. Ja. Den er jo veldig gøy. Den har vi filmet litt før, og den vet vi at folk liker veldig godt. Helt til slutt, så har jeg fått nyst i at dere har en liten konkurranse på Facebook. Det har vi på denne her. Eller en av disse, som vi trekker nå i slutten av måneden. Så hvis folk går inn på siden vår på Matverket på Facebook, og trykker liker, og legger igjen en kommentar, så kan de vinne et sånt et. Ja, da kan du vinne hele den. Den er ganske svær. Da har du jo en stund, eller du kan ha familie eller venner på festlig lag. Det er veldig greit også, vi kan møtes litt flere. Så da er det bare å sjekke ut konkurransen på Facebook, Matverket sin Facebook. Og så sier vi takk for omvisningen. Takk for besøket. Herlig.